Ja, og i år, for å få lik stil som kollegaen min, så kommer jeg til å ta opp alle som har gjort det før, og i tillegg blir lagt ut alle opptakene. Tidligere så ikke har lagt ut alle, for det var masse ressurser fra før, og samtidig også er det så viktig at du blir motivert til å bli med på ting. Som dere merker i matte 1, altså, dere har så mye å gjøre, at dere har ikke tid til å budsjettere ekstra tid til å se på opptaket. Så mest behagelig måte er å følge med på alle live-teamen, og så få gjort oppgavene like etter timen. Det er mest behagelig måte. Jeg tror alle fleste har skjønt det gjennom første semester. Ok, without further ado. Kollegaen min har begynt med komplekst tall i forrige timen. Likevel så tar jeg veldig kort repetisjon. Veldig kort den, før vi går videre med pensummet. Komplekst tall, en ting som de fleste lurer på er liksom, er det noe nytt? Og plutselig alt er nytt. Det var noe rare noen. Men igjen, som jeg har sagt i matte 1, at det er mye ting, så lenge du ser koblingen, så vil du si at, aha, det var ikke noe nytt. For å si det sånn, komplekst tall, det er ikke så mye nytt. Det vi skal gjøre i dag er å koble sammen det som tilsynet er nytt, men det du har lært det før. Så da kommer du til å si at, nei, men det var ikke så vanskelig. Ok. Kort om hva vi skal ha i dag, det er at vi kom til å ha om komplekst tall. Vi skal snakke om normale form. Det har et annet navn som heter kartesiske form, som jeg har alltid nevnt, at det er ikke noen krise hva barna heter. Så hvis du husker ikke hva barna heter, hva ting heter, så er det alltid lov å spørre. Ja. Og så, jeg tror vi kommer til å rekke å si litt om polare form også. Men det tror jeg ikke vi rekker alt. Det blir sånn i dag og i morgen kommer vi til ferdig med begge. Stort sett er de to formene vi skal ha i komplekst tall. Så de to er mest grunnleggende ting før vi kan bygge videre og regne mellom disse to. Okay. Da bare setter jeg i gang. Så først liksom komplekst tall, det er mange som sier at, åh, så skummelt! Husk alt dere har lært på videregående, fordi i matte 1 så har vi lært at okay, det er ikke lov å ta kvadroten på minus 1, eller på videregående. Så alle disse tallene som dere har lært før, er reelle tall. Er det for reelle tall? Det er alt tall du kan tenke deg. På videregående sier at finn et eller annet tall, hvilket som helst tall, alle tall, det er reelle tall. Så føler du at okay, reelle tall kanskje betyr alle slags tall, det er kanskje største tallmengde. Jeg tegner ikke flere med innenfor denne som har sånn heltall, rasjonelle tall, så videre, jeg tegner ikke opp, men det bare den lille sikker der, så det vil si alle reelle tall. Det vil si alle slags tall du kan tenke deg. Men så, når du begynner på universitetet, nevnte litt i matte 1, men det kommer falt ut det enda større tallmengde som heter komplekse tall. Noen lurer på hvorfor ser den sånn ut? Tenk på kompleks, K for engelsk, C. Så det er første bokstav til komplekse tall, så derfor det ser sånn ut. Så hva er det er det samme som reelle tall i tillegg til det som er imaginære tall. Imaginær, imagining, liksom. Ja. Imagining. Så, bare for å demonstrere litt. Så, alle reelle tall pluss de som er imaginære. Da har vi komplekst tall. Men kanskje noen lurer på at, ok, hva skal vi med komplekst tall? I utgangspunktet så sier vi at komplekst tall er et eller annet tall. Når du tar den i an, vi bruker det i an er like minus 1. For det vi har lært før er at det liksom alltid er et eller annet tall, ja, men det er alltid positive tall, men det imaginære tall, i står for imaginære tall, den ja'en blir til negativ 1. Og igjen, noen kanskje lurer på, hva skal vi med det? Ok, tankeleser. Så, men spesielt for de som går på elektro, der er det faktisk en god del anvendelse av dette. Men videre i kurset, vi har faktisk noen eksempler, men ikke så direkte kobling som den har i elektro, kanskje se han, så kanskje kan vise litt. Men en ting er veldig viktig å huske, det er ikke sånn, wow, det er veldig masse nytt. Du trenger være sånn, i er et eller annet tall, skal jeg si det en gang til. Det er noen som forvirrer, fordi det var et tema i matte 1, som jeg underviser i 10 år. Så i dette temaet der, typisk, man forveksler, sliter med komplekst tall, egentlig ganske greit tema, at man bestandig føler det er noe spesielt nå. Men ikke tenk på det som er x eller y et eller annet. Det er et eller annet tall. Det er tall. Så det tallet i a blir til minus 1. That's it. Så når vi skal beregne og sånt, så jeg bare tar et eksempel. Hvis du skal beregne,
nå er repetisjon fra forrige timen, så hvis du har 2 i plus 3 i, så det blir til 5 i. Og så hvis du har sånn 3 plus 4 i, sånn, da kan du ikke slå sammen. Og så hvis du har også da plus 2 i, så det samme som 3 plus 6 i. Så ser du at i bare et eller annet tall, men det det imaginære tall, så du kan ikke bare regne sammen med det som det reelle tall. Ja, bare det lov å spørre. Min ting du bare kan skrive i felleschatten, sånn at jeg slipper å gå inn på annen vindu og se på. Okay. That's it. Du, for dere som ser koblingen, dere kommer til å føle at det var det så enkelt at jeg gråter. Ikke gråt. Ok, så noen spørsmål så langt. Det er mye av det handler om at vi får vite disse komplekstallene, altså mye av oppgaven går ut på at du skal beregne dem. Så det har du sett beregningen. Og så skal jeg si noen tips etterpå. Ok. Ta imot spørsmål underveis, hvis det noen lurer på. Så, normale form, som jeg nevnte før, at den blir også kalt for kartesiske former. Spinner du hva det heter, så du får alltid lov til å spørre, hvis du ikke husker hva navnet heter. Så den der, igjen, her repetisjon for den forrige timen, for å sørge for at dere har den ideen på plass. Så når du skal tegne punktene, så har vi da reelle aksen. Vi har tatt for gitt at det var reelle aksen, sånn disse aksene, fordi vi har alltid tenkt på, ok, det sånn 1, 2, 3, 4, altså denne veggen, og så negativ veggen. Også sånn er positiv veggen, og så negativ veggen. Så forskjellen mellom vanlig koordinatsystemet og det med de to reelle aksen og imaginære aksen, det sånn at i reelle aksen, det samme som vi vender oss til fra før. Det rett og slett reelle tall her. Også, den andre aksen heter IM, det imaginære akse, imagining. Så der også det 1, 2, 3. Hva forskjellen? Forskjellen at det blir 1, 2, det 1 i, 2 i, det ikke noe verre enn det. Så det fremdeles sånn 1 opp og så 2 opp og så videre. Så det blir ikke sånn plutselig blir veldig mye nytt. Så ideen bak komplekstall, når du skal på en måte tegne et punkt, tegne tallet opp på koordinatsystemet, det blir samme som før. Og så nedover blir det til minus 1 i, ok. I sted skal vi 1 i bare for å demonstrere det egentlig 1, 2, 3 og så videre. Og så nedover, minus i og så minus 2 i og så videre. That's it. Og så lurer på, når du lurer på, ok, hvordan skriver man for eksempel komplekse tall? La oss bare ta et eksempel. Tja. 2 pluss 2. Ok. 2 pluss 2 i for eksempel. Hva forteller oss? Det forteller oss det 2 i den reelle akse, 1, 2, og så 2 i den imaginære akse, som 2. Så det endt opp med her. Så på en måte at selv om vi snakker imaginære tall, så du kan tenke deg det for å vise hvor punktet hen. Så i det punktet, i denne koordinatsystemet her, så det sånn at 2 i reelle aksen, og så 2 i imaginær aksen. Så derfor den her. Så den der da 2 pluss 2 i. Og så, igjen så lenge du skjønner prinsippet, så kan du skrive alle komplekstall. Så da, du kan prøve på for eksempel 3 pluss i. Den er veldig viktig, for det all disse som hva disse skrivmåter betyr, det grunnlaget til beregningen. Først skjønner vi hva det skrivmåte betyr, deretter skal vi på beregninger. Så minst ting lurer på om dette, spør. Og alle skal ha noe, et eller annet å kladde på, så at du kan lage et eller annet, ikke bruke alt for lang tid, men lage et eller annet, så du kan sjekke om du faktisk kan det. Og så rom, spuke noen, så du har kanskje minus 1 pluss 2 i. Så kan du finne ut hvor det Men også at kanskje noen ser at, men var det ikke sånn at når jeg søker på den, eller når jeg ser i boka, eller kanskje noe andre sted, det ikke bare stopp sånn etter punkt. De har et eller annet greier som kobler sammen med denne. Den kanskje ser sånn ut.
Du kan skrive sånn, det er kanskje mest vanlig, men hvorfor gjør vi dette? Spesielt at når vi er ferdig med normale formen, eller hva det kalles for kartetiske formen, så kommer vi til å lære oss polare former. Så vil den tegnemåte gi litt mer lettere å se. Fordi neste tema vi skal snakke om det å bruke vinkel her, og lengde her, så det nødvendig med dette. Med utgangspunktet så kan du tenke deg at det et punkt. Så den der var 2 pluss 2 i. Og så må ikke, men at vi kan kalle det tallet for Z. Må ikke. Så det noen som kan bli forvirret at det alltid sånn at Z betyr kompleks tall? Det bare buksa vi velger. Så du kan kalle på noe annet også. Så det den bokstaven som bruker vi ofte, men må ikke. Så det tallet, vi kaller det punktet for Z. Så som på videregående, du kaller et punkt for P, for punkt. Kaller annet punkt for Q, samme prinsipp. Så du vil kanskje si at, ok, jeg kaller dette for Z1, bare for skylde forskjellen mellom disse. Og neste mann, ok, hvis det da Z1. Og så neste mann, 3 pluss I, det vil si 3 i den reelle delen, og så 1 I, 1 i imaginær delen, da har vi denne her. Ok, så far så god. Jeg tar det litt med ro med akkurat den biten. I know den biten, jeg tror alle fleste har fått med seg. Så, og så bygge på litt. Så likevel følge med for dere som aldri har skjønt det prinsippet. Så den der. Og så har jo kollegaen min vist litt, altså hvis jeg summerer de to, hvordan ser den ut geometrisk og så videre. Så det fungerer ganske mye som vektorer. Og det var noen som pleide å spørre sånn, ja, når man gjør sånn, og så vi skal summere dette, så tegner vektorer og sånt. Hva er forskjell mellom vektorer og komplekstall og sånt? Det kan dykke opp masse ting, så det finnes ikke noen spørsmål som for rart. Jeg tar ikke deg prenum akkurat om dette, så for å unngå forvirringer, hvis du en av de som lurer på diverse ting som, ja, det bare å spørre. Og bare i starten, så praktisk info, så vi har øvingstimer 2 ganger i uka. Den ene gangen på tirsdager fra 4 til 6, og andre ganger på onsdager, rett før denne forelesningen. Ikke denne uka, men fra neste uka, fra 12 til 2. Det blir også i Zoom, bruker samme linken. Jeg litt lat, så la oss bruke samme Zoom-linken. Ja, og så siste men ikke minst, det da minus 1 pluss 2i. Så det tipper alle har fått til. Minus 1, da blir det minus 1 i reelle retninger, og så 2 i denne imaginære retningen. Så vær så god. Spør hvis noen durer på, for den grunnlaget til alt vi skal holde på med, så da bruker jeg litt mer tid. Ok, og så neste. Ja, jeg skal si et navn som har veldig skummelt navn, men egentlig ikke så skummelt. Den heter kompleks konjugert. Ikke sant? Sa jo at det skummelt med navn. Kompleks konjugert. Ikke noen krise hvis du ikke husker navnet. Det hvis du endrer fortegn til den imaginære delen. Hva betyr det? Det betyr, la oss ta disse her som eksempel. Hvis du tar Z1 som eksempel, det så 2 pluss 2i. Da vil da kompleks konjugert, vi bruker mattefolket late, så bruker jeg strekken på toppen for å vise at det konjugert. Hva betyr det? Det da 2 minus 2i, ikke noe verre det. Så noen kanskje blir skremt av navnet konjugert, liksom. Oh my god, jeg kommer ikke til å huske dette. Så konjugert med en liten streken på toppen, det betyr ikke noen snitt eller noe sånt. Så den notasjonen der betyr konjugert, og det betyr at endrer fortegn til den imaginære delen. Så hvordan ser den ut? Der blir det til 2 som reelle, og så minus 2 i denne. Så den ser sånn ut. Ok, spørsmål så langt. Og samme, når du skjønte prinsippet på denne, så kan du finne konjugert til alle sammen. Hva med konjugert av 3 minus i? Ja, det var akkurat så you read my mind, det var neste spørsmål. Så, veldig bra for det at da begynner du å tenke liksom, hva nå? Hva blir konjugert av den her? 3 pluss 1 i. Hva blir konjugert av denne? Vi kan se om alle klarer å finne chatboksen igjen etter nyttår. Så
make some noise. Så får se hva du har endret ikke for tegn på. Riktig, riktig. Bra, veldig bra, veldig bra. Stemmelse. Yes, det sånn. Bra, det føler at alle med. Jeg blir også motivert når jeg føler alle med. Altså, jeg vet jo, alle vil gjerne også liksom hele tiden kunne være fokusert og ikke spole av, så jeg sjekker det innimellom. Ja, helt riktig. Og når du ønsker den, så blir det 3-9. Også veldig flott spørsmål I kommentarfeltet, liksom, det skjer ikke noen ting med tretallet I reddelen. Helt riktig. Så konjugert definert slik at vi rører ikke på den reelle delen. Kun den imaginære delen blir endret for deg. Så det blir til 3-i, og den dukker opp 3-i, der vil dukke opp her. Så der ser du på en måte du speiler lands reelle aksen. Men akkurat nå så føler jeg at, hva skal vi med det? Det får de etterpå, når vi skal regne disse. Så bruker komplekst konjugert en god triks når man skal beregne disse. Så det ikke sånn at okay, vi må pugge konjugert. Det at den, vi skal kalle for, den, for et eller annet som vi kaller for konjugert. Så, eller så, som sagt, ikke sjelden det blir spurt liksom, hva betyr konjugert. Ok, så nå lurer vi på, hva skal vi bruke den til? Nå skal jeg gi deg noen tips på beregninger. Yeah. Kollegaen min egentlig har begynt med det I forrige timen. Så skal jeg gi dere noen tips likevel. Ja, igjen, det var repetisjon for det forrige timen, så har kollegaen fortalt at A plus BI, både A og B reelle tall, det vil si et eller annet tall, og den ene tall gang plusser på andre tall gang med I imaginært tall. Tips. Jeg skal ta en som ser skummelt varianten først, og så skal jeg ta noen eksempler etterpå. Det noen som føler at jeg ikke så veldig glad I å bruke I. Nå skal vi bruke egenskapet konjugert til å bli kvitt med I. Ish. Ja. Hvis du har generelt sett lik A plus B I. Nå bruker jeg ikke noen tall, bruker bokstaver, det betyr hvilken som helst imaginær tall, så vet du at Z konjugert jo da lik A minus BI. Og nå, hvis du ganger de to sammen, hva får du da? Prøv litt. Hva får du da, hvis du ganger sammen de to? Kanskje noen skjønner med en gang, mens andre kanskje litt bokstavskrekk. Nice. Jeg husker ikke hva det blir, men ok. Så. Kan skrive opp I hvert fall. Ja, som jeg nevnte I matte 1 før, altså mest behagelig måte å prøve litt selv. For det forskjell mellom den du fikk sett og gjennomgått, og det du faktisk føler du kladder litt selv. Så. En grunn til at vi har krav for RMR fra videregående, det fordi mye av de ting vi har lært, små ting som kan gjøre at du skiller deg ut, være unik. Hvor mange av dere husker tredje kvadratsetning? Det var litt hint. Mm. Så, ok. Igjen at det ikke meningen du skal repetere alt fra videregående, men også hvis du en av de som Jeg husker ikke hva det var. Kanskje kun ta en titt på det. Ja. Skal vi se. Skal vi finne ut. Så A plus BI gang A minus BI. For dere som husker tredje kvalsetninger, så kjører vi ut med en gang. Men for dere som føler at jeg husker ikke, så kan det brukes good old fashion way, sånn at det kan løse opp parentese og gange ut. Men either way så får du den første ledet I annen, minus den andre leddet I A. Spør vi om vi klarer. Så fortsatt gud. Kanskje noen sier, jeg husker ikke tredje kvadratsetningen. For det som ikke husker tredje kvadratsetningen, så kan da som sagt løse opp hantes ledd for ledd. Så. Mm-hmm. Som jeg har sagt I matten, jeg liker veldig godt når det sånn ulike svar som dukker opp, det betyr da har du bidratt til at alle andre synes det mindre skummelt å gi svaret på det, ja, og dele svaret sitt.
For liksom sitt, det mange. Nå kommer vi til neste. Så Ayan, det jo greit. Også, nå repeterer vi potensregelen. Nå repeterer vi potensregelen. B gange I I an, det lik? B I an? I I an? Si fra hvis jeg blir fossmått. Og I I an, det det hele denne her handler om. I I an, skal vi se. I I an, det det hele handler om. Det minus en. Så den der blir til minus en. Akkurat den ledde kanskje den mest avgjørende delen med komplekstall. Så hvis du lurer på liksom hva som skjer, så får du bare spørre. Så det blir da A I an minus B I an gange minus 1. Og så A I an minus B I an gange minus 1. Så det blir minus minus blir pluss. Så endte opp med da A I an pluss noe sånn. Så det en tips. Jeg skal ha noen flere eksempler etterpå. En tips sånn at du kan bli kvitt med imaginære delen. Ser du? At A, Jan, B, Jan, begge heltall. La oss ta et konkret talleksempel. Så hvis du har, for eksempel, sett det like 2 pluss 3i, og sett konjugert det like 2 minus 3i, så kan du, beklager, jeg skriver mindre og mindre, sånn. Så nå var vi en prøve litt kladd litt at finne ut hva skjer vi ganger sammen. Akkurat nå så vi føre at hvorfor skjer vi ganger sammen, men videre, eller like etter vi ferdig med denne, så skal vi prøve et regnestykke som litt verre, men du blir nødt til å bruke denne regneteknikken der. Så å bruke og gange sin konjugert, det faktisk en veldig, veldig, veldig viktig regnetriks I komplekstall. Så sørg for alle kan det. Så du får garantert å teste på den der. Jeg kan love det. Ok, nå har vi litt mer konkret tall, for noen kanskje det virker, kommer til å virke litt mindre skummelt. Ok, prøv litt selv, kladd litt, og så se hva du får til slutt. Noen kanskje bare får se svaret. Oi, noen faktisk har fått svaret. Ja, ikke sant? Det forskjell med sånn du først skjønte hvordan det funker, og at du må kanskje sånn, ja, kanskje. Ok. Matte veldig behagelig når du skjønner prinsippet og liksom ser mønster. Og så det som snarvei, som dere har lært I matte 1, snarvei, det du som lager snarvei. Ut fra små ting dere har lært før, kombinere med noe nytt, så lager du noe veldig vakkert og unikt og kult snarvei for deg selv. Ok, du kan enten gjøre samme prosessen som jeg har gjort I sted, eller kanskje gjør det for sikker skyld, så vil du få 2 I an minus 3 I an, som da lik, 2 I an minus 3 I an gange I an, som endte opp med da 2 I an gange, nei, minus 3 I an gange minus 1, som endte opp med da samme som 2 I an pluss 3 I an, som lik 4 pluss 9, som lik 13. Helt riktig, helt riktig. Så, fordi hvis du ønsker å få til at vi kan bli kvitt med imaginære tall, ikke akkurat her, men nå bare sånn det, så du kan gange med sin konjugert, så kan du sørge for at akkurat det uttrykket blir til reelle. Så. Ok, la oss teste ut på et eksempel, så du ser hva jeg mener. Hvis du får, skal vi se. Det standard oppgave du får. Det ligner på en oppgave vi har faktisk gitt til eksamen tidligere. At du får en sånn oppgave. Og oppgaven det sånn at omskrive uttrykket, og så svaret skal gis på enten bruke ord normal form, eller det heter også kartesisk form. Så svinger, det vil si at du skal bruke alt du har lært til å omskrive det uttrykket her. Jeg vil at til slutt den skal se sånn ut. Det vil si, jeg vil ha ett ledd som kun om reelle tall, og et annet ledd med imaginære tall. I det litt grann tid. Vær så god. Ja,
Så jeg vil tro flere er sånn at, ja, nå vet jeg. Og så noen kanskje er i tvil. Og så jeg synes som sagt veldig behagelig med den klassen at, at dere som sagt tør å vise hva svar dere har fått. Og så på en måte det lager noen positivt med medstudenter også. Så at de kan også liksom ha ekstra utfordring til å sjekke. Har den svar kommet i kommentarfeltet? Har vært det riktig? Ok. En triks igjen tilbake igjen i til basic. Husk ikke når dere har lært om brøker. Det en brøk. Igjen, det mange som sliter med komplekser fordi anser det som noe nytt og vanskelig. Men egentlig var det tall. Så, en ting med, som lov med brøker at du får lov å gange et annet likt, eller dere et annet likt, både i tell og nevne. Så her, en ting som lov jo for eksempel gange et annet, både i tell og nevne. Men hva skal vi gange i tell og nevne? Så ser vi det eksempelet. Det var bevist at jeg valgte, sorry, det var så smått. Valgte akkurat den der som nevner. Så da ser vi at hvis vi velger å gange 2 minus 3 i, det vil si konjugert. Ok, men for det første, spørsmålet at det lov å gange samme uttrykk på de tell og nevner, det lov igjen. Så vi kan kanskje også gjøre sånn, bare for å altså få med en riktig skrivemåte. Og den som står i nevneren, 2 i andre pluss 3 i andre, som blir til 13. Det har vi gjort i sted. Og så telleren igjen, som du ser at uansett om det matte 1 eller matte 2, vi hele tiden repeterer mye av de veldig grunnleggende ting. Så hvis du kan det godt fra før, det tar mye kortere tid, og hvis du husker ikke helt, så får du en trening på det. Så skal jeg holde tunga rett i munnen, se om jeg klarer det å gange riktig. Så da... bare en kjapp repetisjon her, så du kan gange den med begge. Så kan den med begge. Ja, så da blir det til 2. Minus 3 eple, får du 4 eple, så har du bare 1 eple. Og så minus 6 ganger ian, ian like minus 1, så blir det minus 6, ganger minus 1, så blir det til pluss 6. Ja, jeg vet at de som har det regnet ut riktig svar, har sånn, ja, venter lenge nå. Og så der blir det til. Men så, vi ikke helt ferdige. Ok, jeg fjerner selv for denne her. Vi ikke helt ferdige. Og annen ting, igjen, det har ingenting med universitetsmatte å gjøre, at vi kan splitte opp til reeldelen og så den her normalform eller kartesiske form. Så det har vi da A plus B I. Ok, minst ting du lurer på, spør. For akkurat den biten som er gjennomgått her, det blir garantert testet. Så enten dukker opp i arbeidskravet, eller veldig stor sannsynlig, det blir testet på den avsluttende eksamen. Ok, noen spørsmål så langt? Det var den, og så da la oss bare ta en til. Bare se om dere med på den før vi kommer oss videre. Skal vi se, bare ta en til. Denne gangen kan dere prøve selv. Ja, det var små tips. Skal jeg kanskje... Ok, dere får en til. Se om dere klarer å få til. Da får vi... Det var faktisk eksamensoppgave i 2004, den jeg skriver nå. Det sånn, når du skjønner dette, så kan du få til. Hvis du ikke skjønner dette, så vil du føle at det veldig vanskelig. Ok, gi dere litt tid til å omskrive den her, slik at svaret blir til kartesiske form. Akkurat nå så lærer vi oss å få enkle uttrykket til kartesiske form, det vil si et annet reeltall pluss imaginærtall, og når vi enda videre skal vi da ikke bare kunne omskrive til kartesisk, og så skal det omskrive til noen andre former i tillegg. Så først, omskriv den der. Bruk alt triks du har lært til å omskrive dette, slik at svaret blir til normal form. Du blir kvitt med ian fordi... Helt riktig. Helt riktig. Sånn jeg skjønte det. Ja, helt riktig. Bra.
Så alt i alt, så mye av det sentralt, hvis jeg absolutt skal påpeke hva som viktig, det den her. At i er like minus 1. I et eller annet tall, det imaginære tall. Hva vet de om det tallet? At den i blir til minus 1. Så, ok, gi dere litt tid på å se om dere klarer det. Steg 1 sånn, hva skal du gange både i tell og nevne, slik at vi kan få nevneren til å bli reelle tall? For det prinsippet at når nevneren blir til reelle tall, som her blir til 13, så kommer til hit, så kan vi splitte opp til to ledd med reelle og imaginære ledd. Så det et grunn til at vi skaffer oss konjugert og gange både i tell og nevne. Sånn at vi kan få reelle tall i nevneren, og at det kan splitte opp til kartesiske form. Så steg igjen. Kanskje nå alle har skjønt hva du skal gange til å nevne. Så vær så god, starte der. Gi dere to minutter ish. Vær så god. Ok, si fra hvis du har klart. Jeg tipper alle fleste har skjønt at hva vi skal gange på de tellene nevner, du ganger alltid konjugert av den, som, eller alltid. Som regel ganger du med en konjugert av den som du nevner. Fordi som vi ser at hvis vi ganger med sin, skal vi se, hvis vi ganger med konjugert, for eksempel her, så lenge du ganger med sin konjugert, så resultatet blir bare reeltall. Eksempel her også, så lenge du ganger med sin konjugert, det vil si jeg har annen fortegn i det imaginære, så blir det endt opp med reelle tall. Så her også, liksom, det mange som, jeg vet de fleste har skjønt akkurat prinsippet her, men hvert år det alltid noen som forvirrer dette og skjønner ikke. Det fordi de ikke har skjønt, liksom, ja, det mystiske vi skal gange denne. Men bakgrunnen til den jo at vi ganger konjugert til den som står i nevneren, så får vi reelle tall, som gjør enklere for oss å splitte opp når vi først kommer til dit. Ok? Spennende. Jeg er også nysgjerrig å finne ut disse svarene som har kommet så langt til hvilken som faktisk riktig. Men jeg vil tro at alle fleste har skjønt det prinsippet. Og så snubler det på pluss minus. Det er mange sikkert kjenner igjen også. Ok, da får vi da. Vi får. Jeg tar litt kjapp her. Det blir til 2 igjen pluss 1 igjen. Spør vi sånn uklart. Si fra hvis du trenger ta den i litt mer slow motion. Og så opp der. Hold det tommer rett i munnen. Mm-hmm. Nå repeterer vi de grunnleggende gangreglene. Holde tunga til munnen. I an blir til minus 1. Det ikke 2 i an minus i an? Jo, det det. Jeg har koppet litt fort, så jeg venter på spørsmålet. Jo. Og i an like minus 1. Veldig godt spørsmål. Ja. Altså, i an like minus 1, så blir 2 i an minus minus 1. Get it? Så da har du da 2 pluss 1 igjen. Ja. Det lov å spørre. Det egentlig sånne spørsmål man venter på, altså. Så. Mm. Og så skal vi se 2. Altså 2 minus eple på 2 eple, så blir det 2 på 1 eple. Og så minus i igjen, det så minus minus 1, så blir det til pluss 1. Ja, ok, noen har fått svaret allerede. Si fra hvis jeg har gjort noen fortegnsfeil. Jeg vil vite hvis jeg har gjort noen fortegnsfeil. Egentlig, kanskje jeg kan ta med den kladdebiten. Den der, med den kladdebiten, der blir det til 2 i an minus i an. Og i an blir til minus 1, så derfor blir det til 2 i an minus minus 1. Fordi hele i an blir til minus 1. Så derfor endte opp med det blir til 2 i an pluss 1. Jeg tar snarvei, for etterhvert, akkurat nå så føler jeg altså, oi, hvorfor ser du det? Etterhvert så kom dere til å ta den snarvei, kanskje. Så det prosessen, så gjerne gjør den også for deres egen hånd. Men si fra hvis jeg har gjort noen fortegnsfeil her. Yay, noen enige med meg faktisk.
si fra. Jeg tar oppgave på sparken, så dere må bare si fra hvis det er det. Noen skriver feil, og så samtidig jeg synes det også bra at dere blir motivert til å ikke bare notere ned, men faktisk bli med å tenke gjennom det, få med den tankeprosessen til å se, ok, det slik? Enda bare sånn noter. Så. Ok, noen spørsmål med tankegangen. Ikke så krise hvordan det blir svar på den oppgaven, men tankegangen når du møter som brøker med komplekstall i nevneren, hvordan vil du ha gripe inn? Det ikke så mange andre måter. Det stort sett den metoden her. Fikk spørsmål I går, eller var det foregårs, om det var MATLAB eller Python. I matte 2 blir det også Python, så det blir kun Python. I den forbindelsen så tenkte jeg også bare vise veldig kjapp. Så det som jeg har sagt I matte 1, det veldig fint at du ikke får på en måte lære den alt, på en måte. Det umulig å lære alt om Python. Så du lærer litt om den du får bruk for, og så liksom ha den ved siden av som et eller annet slags kladde på en måte. Så du får bedre, liksom, det mye, mye mer behagelig. Så nå skal jeg vise for eksempel, du skal regne ut sånn det I Python. La oss si at du ønsker å... Du ønsker å regne ut disse her da, I Python. Så, ganske rett frem egentlig. Og så kanskje noen sier at, men den, I Python så bruker jeg bokstav J I stedet for I. Det først og fremst fordi at I elektro bruker I som strøm, så for å unngå. For det også et komplekst tall, hvis man skal finne diverse praktiske eksempler, uten tvil at elektrostrømter får mest fleste eksempler praktiske anvendelser fra komplekst tall, som ser. Det ikke helt unyttig av det. Så la oss si skal skrive denne. Så blir det til 1 pluss si frem hvis det for små. Det kanskje litt for smått. Så. 1 pluss og det var 2i. Det var til 2. Og så istedenfor I så skriver man j. Og så dele på 2 pluss 3i, 2 pluss 3j. Ja, men hvis vi gjør sånn nå, så vil Python tro at vi bruker det sånn 2j og deler på 2 her, og så bruker jeg 1 pluss. Så viktig at hvis vi tenker på teller og nevneren, så fint at vi pakker inn parentesen. Så blir det telleren, og blir det til nevneren. Og så bare sånn, kjør. Så da, okay, jeg tar ikke den biten med hvordan å finpuse den til det penere, for det har vi hatt litt grann I matte 1, altså hvordan å sånn beholde antall decimaler, men det sånn estetisk, så jeg tar ikke som den mindre viktige ting her med nå, så altså, det sånn med regnet dette. Den der, vi fikk, hva var det vi fikk? Vi fikk 8 over 13, så hvis du bruker 8 delt på 13, så vil du få den tallet her. Og den andre vi fikk var 1 over 13, hvis du bruker 1 delt på 13, så får du den som I decimaltall. Og så, neste, det skal vi se, da prøver vi den neste her. Og så, ikke uten grunn at jeg tar det eksempel der. Vi ser nå, før at, ok, jeg skriver, jeg godtar at det blir til j, det greit, det blir 1 pluss j. Og så, jeg skriver inn at det blir til 2 pluss j. Og det føler jeg sånn, men nå burde det også funke. Jeg bare trykker på enter, så skal Python fortelle meg den normalformen av sånn som vi har gjort I sted. Ikke noen gærent, ikke sant? Skal vi se hva som skjer. Error. Ok, det en ting som skal oppspå. Ofte man lærer best hvis man har gjort det feil. Så, oi, hva feil? Det Python noen ganger kan være litt dum, da. Helt riktig, helt riktig. Bra. Så at det du gjør at du skriver en, de vil vite hvor mange det Så I sted fikk jeg ikke noen feilmelding, fordi det var sånn 2j, og så 3j gitt. Men her sier jeg, hvor mange vil du ha? Vi vet jo det en, men de må bli fortalt hvor mye det Så. Så det små ting jeg tenkte påpeker. Så tips med, for det noen som føler at Python avansert, så tips sånn at du bare starter litt enkelt. Og så bare sånn, ok, nå har vi lært det. Og jeg skal beregne med teknikken jeg har lært, men samtidig bruker jeg Python til å sjekke, har jeg kommet til riktig svar? Så bare start med noe simpelt. Og så underveis også blir det bare oppspåret, åja, ok, jeg må få med fortelle Python hvor mange imaginære det Så ta med en. Bra, noen har tydeligvis prøvd det, så ja. Ok, spørsmål sånn.
Det var litt om Python. Noen spørsmål så langt? Altså, jo, samme hvis vi tenker på, vi har lært at i i-an er like minus 1, så vi håper på at, ok, da har vi jod, og i-an, det som bruker to stjernetegn, det har vi lært. Så vi håper på at liksom, det kan fortelle oss at det blir til minus 1. Ok, for det som ikke husker den, det de bruker en stjerne på gangen, og så bruker to stjerner for å vise det opphøydig. Og nå, hvis vi gjør dette nå, så sier jeg at, vet ikke hva du ønsker. Så, igjen, vi sier at, ok, vi ønsker bare en. Så da blir fortalt det, altså minus 1 pluss 0 jod. Det vil ikke det blir minus 1. For det det minus 1 i den reelle delen, og så ingenting i den imaginære, eller 0 i imaginære delen. Spørsmålet om Python. Ikke sant? Det vil tro for deg selvfølgelig. Behagelig. Du trenger ikke å importere ting engang. Du kan, i matten så har vi importert navnfri og diverse, men det hvis du skal gjøre noe mer fancy ting. Der importerer vi mer ting for å gjøre fancy. For eksempel, vi ønsker sånn, beholde vis mange decimaltall og sånt, så der importerer vi andre kommando og sånt. Men starte der. Hvis du er en av de som føler, ja, det var en behagelig måte å bruke den på, så kan sette i gang, og så da kommer du føle at Python er ikke så skummelt. Og så bygg på litt og litt. Da går vi videre. Altså noen små ting som skal være obs på før vi går til denne tema om polare form. Vi har lært at alle disse er komplekstall, som er reeldelen og imaginærdelen. Så vi er vant til at, ok, den her, skal vi se, den her er komplekstall, der A er lik 2 og B er da lik 3. Eller altså, gjennom Thomas skrivemåte, for det noen ganger du kan se de skrivemåte, også uten å liksom huske hva de var. Vi kan kalle komplekstall for set, men som sagt, du kan bruke andre bokstaver også. Det noen som pugger til at, ok, set er komplekstall, så alltid husker den. Men det bare sånn, vi må jo finne et eller annet bokstaver til det. Så ikke begynne til at set er alltid komplekstall. Bare i det kurset her, vi har brukt bokstavet set til å vise komplekstall. Det betyr ikke at set må være komplekstall. Så, altså, det en skrivmåte som sier at, ok, hvis den er set, og hva er im set? Og noen kan skjønne det, det bare sånn, si imaginæren delen av set, det det 3. Og så, hva er da ideelen delen av set? Det da like 2. Jeg nevner dette nå, men det ikke noen krise hvis du ikke skjønner at jeg må pugge den, behøver ingenting skal pugges. Med en gang du føler du vil hoppe få behov og pugge et eller annet, la være. Så alltid en mer logisk måte å huske den på. Så det bare en skrivmåte hvis noen steder i teksten det går sånn. Det betyr bare at, ok, set er gitt sånn, og imaginærdelen, det vil si imaginingdelen, det 3, og så rendelen det 2. Og så tegn til, la oss kalle den på set 1, og så den for set 2 er like 2. Det også lov. For da ser du at det blir slik at imaginær... To sekunder. Da blir det slik at... ok, det sett igjen. You get the point. Og så bare spørs noe klart. Og den der kan også få lov til å skrive bare 4 i sånn. Så det også en ting, små ting som typisk man lurer på. Liksom, det fremdeles komplekstall? Er det kallet for sånn imaginære tall? Så selv om du får fag for eksempel 4 i, så det ikke sånn at oi, vi må alltid ha reeldelen og imaginæren. Vi skal ikke diskriminere 0. 0 også er et annet tall. Så det da 0 som er reeldelen, og så da 4. Ja, imaginæren har 4 i her. Så den det også komplekst tall. Samme prinsipp, at du har bare tatt et eksempel til før vi round up bak den biten. Hvis du har sett 3, er det lik 3 pluss 3 minus 5 i. Så vet vi at imaginærdelen er det lik minus 5, og reeldelen er da lik
3. Men noen sier at hvorfor ikke 5 med minus 5? Fordi den kartesiske formelen, eller normalformen, hvis jeg det a plus bi, så den imaginære delen er jo da den b-en. Vi bruker plus fordi b kan være både positivt og negativt. Så den der egentlig står at det 3 plusser på minus 5 ganger i. Så ja, spør hvis noe klart. Og så samme, ok, bare faktisk en til. Hvis vi har det. Så nå lurer du på, det egentlig komplekse tall? Fordi den der samme som 4. Ja, derfor sier vi at alle komplekse tall sånn større enn reelle tall. Fordi alle reelle tall også hører til komplekse tall. Det bare ha imaginær delen ikke null. Så her har vi da minst ting du lurer på, spør. Get the point? Så det derfor å si at det komplekse tall sånn nytt tall, det bare sånn at både alle reelle tall, som tall vi vet om, så som her, hvis imaginære delen har sånn 0 ganger i, da på en måte blir borte, så har vi bare disse vanlige tallene her. Så ja, så det komplekse tallet både de reelle tall som vi kjenner oss til fra før, og i tillegg så har vi da disse imaginære tall. Så ikke vi lurt av liksom, for eksempel noen skriver sånn komplekst tall, det ikke 4 før, det komplekst tall? Det bare sånn, så normalt å være komplekst tall. Ja, komplekst tall sånn mye større, eller enda større tallmengde. Ok, without further ado, la oss ta på neste tema. Vi kom, det både i dag og i morgen, så kommer vi til å ha de to. Litt sånn som vi har hatt i matte 1, vi kom til å liksom, Jens hadde grunnleggende ting på plass, og så skal det begynne å liksom beregne, og så skal det eventuelt skyte inn noen praktiske eksempel. Og eventuelt sånn at du skal på en måte kunne sette opp regnestykket selv. Så dere begynner å kjenne denne der rutine. Ok, noen spørsmål så langt. Så hva det for da? Kan du komme litt ned? Hva tenker du på? Og jeg skjønner. Ok, for de som ikke rakk den, så har du mulighet nå. Du får 2 sekunder. Vær så god. Så. Ok. Ja, det var det med beregningsdelen. Og en bitt liten ting til, kanskje. Som jeg tror det beste egentlig dere har regnet en oppgave, og så snubler det på et eller annet, og kom tilbake og sier at oi, liksom, jeg har gjort, likevel gjort feil. Jeg bare nevner en liten ting til. Koble sammen noen av ting jeg nevnte før. Det noen føler at vi bruker alltid sett. Så det må være sett som den vi skal forholde oss til. Det behøver ikke. Du kan kalle den for X om du vil. Så det du som navngir dette. Og så bare for å gi veldig, veldig kjapp eksempel, så hvis du har, hvis du har en oppgave, da typisk, jeg bare nevner dette, men det beste er å få prøve litt selv først, før dere kommer frem til denne. En oppgave som ser... så stort plutselig. La oss du få en sånn oppgave. Det 2 ting som kan være obs på. Det ene at ikke tenk i som ukjent og sånt. I kjent. I kjent. I et eller annet tall. Så en ting man snubler over det fordi man føler at det ukjent og forsøker å finne meg. I lik. I an lik minus 1. Eller man kan si at sånn kvalitet minus 1 blir til i. Så i kjent. Så i den oppgaven der, du blir bedt om å finne ut hva sett lik. Så beregne på samme måte. Det vil si at du deler på dem på begge sider, så du endte opp med at sett lik. Sånn, og så begynner du å beregne dette. Så oppgaveteksten vil ofte ha fortalt deg at okay, du skal løse ligninger, og så skal finne ut hvilken komplekstall det så om å gjøre dette. Men andre ganger kan de bruke annen bokstav enn sett. Kanskje de bruker bokstav X, et eller annet. Så ikke bli forvirret altså gjenkjenne bare til den bokstaven. Så etterhvert så kan de bygge på spørsmålet. Akkurat den siste nevnte egentlig er best at etter dere har prøvd på oppgavene, og så kom tilbake til at, oh ja,
ja, og så man gjør dette. Så veldig viktig å få oppgaven gjort. Jeg skal si fra hvilken oppgave dere kan prøve på etter den timen her. Selv om jeg har timen i morgen også, det fint at dere prøver litt på egen hånd før timen i morgen. Ok, spørsmål? Ja, og når, hva gjør vi nå? Det den oppgaven som jeg har gjort i sted. Det den oppgaven her. Og så svar. Ja. Ok. Noen spørsmål så langt? Ok, før vi snakker om polare form, så igjen skal vi repetere den vi har hatt før. Jeg kan ta med, ok. Hvilke eksempel skal jeg ta? Husk den aller, aller første vi hadde hatt, at vi har fått sett at det lik 2 pluss 2i. Så har vi... Eller var det kanskje noen andre tatt med spinger og det? Så har vi den her. Ok, jeg med. Så da vi mest vant til. 2 pluss 2i, det på en måte et koordinat. At har du reelle aksen som 2, altså i imaginær retning, og så 2, så får du den her. Så det der. Hvorfor heter koordinatsystemet? Så alle har brukt GPS. Du får litt sånn koordinat. For å vite hvor det så du blir plassert nøyaktig det stedet. Så hvis du blir fortalt at her oligo, liksom her det null starting, og du skal plassere deg et sted på i planet, der skal ha 2 i reelletningen, og så 2 i den imaginærretningen. Du har ikke noe andre valg enn å plassere deg her. Så det vil si at de 2 alene nok at du blir nødt til å stå der. Nowhere else. Men så sier vi at, ok, det jo andre måter da, at du kan bruke for å beskrive akkurat der. Jeg kan selvsagt si at, ok, der. Men hva med sånn at du kan ikke bare peke på der, at du skal bruke dine egne parameter, som metoder til å si at, ok, det akkurat der du skal stå. Da kommer til neste, som heter polarform, det vil si, så kan jeg ta et eksempel. Hvis jeg sier at du skal plassere et eller annet sted, men jeg har 2 krav her. Det ene kravet du skal stå så langt unna origo. Det vil si, origo her, og du skal stå ikke skal akkurat avstand med kvadranten 8. Det kan være det her, det kan være det her, egentlig hele sirkel egentlig, med radiusen 8, eller kvadranten 8. Jeg har 2 krav. Ene kravet, at du blir nødt til å være et sted der avstand mellom deg og origo akkurat kvadranten 8. Og krav nummer 2, for da har du masse valg her, du kan stå her, og så her, og så her, så lenge avstand ikke kvadranten 8. Nummer 2, vil at avstand mellom, liksom, den linjen mellom du og origo der, og denne positive relaksen, den skal være 45 grader. Jeg skriver pi fjerdedel her, så at det betyr også 45 grader, for de som ikke helt vant til radianer. Radianer er mer liksom, lettere å bruke i beregninger enn grader, så derfor anvender vi radianer. Så det, for det som er uvant å se på den, det 45 grader. Ikke sant? Nå har du helt igjen ikke noen valg. Til. Så nå hvis i stedet for å fortelle at det 2 i reelle, altså 2 i imaginære, så sier jeg at okay, du skal plassere deg på den planen her, og du skal ha avstand fra deg til oligo, være akkurat kvadrant 8, og i tillegg denne vinkel mellom den positive reelaksen og liksom, den stregen mellom oligo og deg, var akkurat pi fjerdedel. Du har ikke noe valg. Du blir nødt til å stå her. Noen spørsmål? Og den der, ladies and gentlemen, den heter polare koordinater og polare form. Så polare koordinater, det r og theta. Det heter polare koordinater, for disse koordinatsystemer sånn at bruker lengde og vinkel. Spørsmål sånn?
Og så, kjære barn har mange navn, så jeg har notert venstre til også. Altså, det noen steder som de kaller denne R for modul, som føler at, make no sense. Andre steder, så for å være mer forståelig, så har jeg kalt for lengde, eventuelt, har kalt for absolutt verdi. Jeg skal si litt mer om hvor dukker opp voldnamn. Så derfor har jeg nevnt det før, at hva ting heter har lite å si, så lenge de skjønner hva det er. Og så denne vinkelen her blir kalt for argument. Det egentlig fra engelsk, argument. Men igjen, make no sense, liksom, hvorfor vinkel skal være argument. Andre ganger kan altså bli beskrivet ord som vinkel. Men jeg vil tro de første to navnene, hvis du leser det i enten norsk bøker eller engelsk bøker spesielt, så vil da de to navnene dykke opp først. Men så lenge du vet at det liksom, argument, det betyr vinkel her. Og så er det da betyr lengre. Og den lengde der kan også bli beskrevet til, skal vi se. Husker dere de to strekene? For å vise lengde. Og nå gir jeg en repetisjon. Mye av de som sliter med komplekstall, fordi de føler det helt nytt, og tør ikke å koble med ting jeg har lært før. Nå skal vi koble trigonometri. Kanskje noen gruer seg til trigonometri. Hvorfor noen steder de bruker de to streker utenfor denne set for å vise modul eller kan få lengde? Det fordi, hvis vi, tilbake, hvordan vet vi at denne, jeg bare finner på, nå skal vi sånn, nå skal vi finne ut da. Så, igjen, se hvor flink, jeg husker hvor mye dere husker av trigonometri. Her, du får vite, jeg kan bare gjøre sånn, kanskje. Så den der utgangspunktet vet jeg 2, altså pluss 2i. Så vet du, lengde her 2, og så lengde her 2. Så far, så god. Og så den der R, eller aka, det blir også omskrivet til noe sånt nå. Så nå kommer det spørsmålet, se om det ikke noe nytt inn i hele tatt. Hvis du får vite katetet her 2, katetet her 2, hva lengde til hypotenusen? Så hvis du får vite, altså vi har fått et veldig godt spørsmål i chatten, så skal jeg svare på veldig, veldig straks. Det må alle kunne. Så hvis du har katet, ikke sant? Ikke sant? Bra. Kreativ måte til å skrive kvantitet på. Ja. Så derfor jeg brukte eksempelet. Så for å bare koble med denne. Ja. Så, der får du at spør hvis noe er uklart, katet igjen pluss katet igjen eller kubnens igjen, så vil du endte opp med det kvantet der. Bare si fra hvis du trenger en sånn kladd igjen noen gang, det blir ingenting som er for enkelt til å gjennomgå. Så hvis du lurer på hvor plutselig får kvantet 8, det det katet igjen pluss katet igjen, og så ta kvadroten til denne. Det vil si 4 igjen pluss 4 igjen, og så ta kvadroten, så blir det til denne. Så det derfor den hypotenusen der, det vil si den lengde her, blir også kalt for absolutt verdi. Den navnet kanskje var ment for å sånn, gjøre mer forståelig for de som skal regne ut lengde. Men jeg har også kjent at noen blir forvirret av den, for det langt navn, og så sånn, hva betyr absolutt verdi? Så jeg føler hvertfall det like greit å kalle for sånn, lengde her, kanskje. Eller det heter modul. Ja, spinger det hva det heter. Altså samme prinsipp. Så hvis vi ok, da bare ta en tid. Det bare sånn, lage en ny en, så der slipper dere også. For i sted har jeg på en måte gitt svaret. Så la oss si at du vet ikke. Du vet ikke egentlig hvordan det ser ut. Så du får vite. Du får vite her 2, og så her 2i. Det alt du får vite. Og hvordan vi kan gå fra normale eller kartesiske systemet til polar. Så her får du alle fått vite at her 2, og her 2. Så det vi ønsker å vite er, hva blir da vinkel her, det vil si argument, og hva blir da lengde her. Så lenge de to har fått vite,
så har vi nok til å vite at nøyaktig hvor du skal stille deg hen. Så det hvordan vi omskriver fra kartesisk til polar. Men vi har ikke tatt noen konkrete eksempler enda, så i stedet får vi kun vite dette, men så ser vi at okay, en ting kan vi skjønne med en gang, ja, David lik. To jan, skal vi se. To jan pluss to jan lik. Sånn. Som det lik kontotte. Og så vinkel. Det mange måter å finne ut vinkel på. Det finns en standardmåte, men det finns mange måter ettersom hva du føler det mest behagelig. Så akkurat nå later, for i stedet har jeg bare skrevet ut, sånn, hvor kom det fra? Det var veldig godt spørsmål. Så la oss si at vi ikke visste om dette. Så nå har vi kun fått vite at du har fått vite et eller annet sett, som lik 2 pluss 2 i. Og den den kartesiske formelen, det vil si har reelle delen, også i magnedelen. Ok. Det godt akkurat passende for dere å tenke over den litt. Ja, bra, bra. Nå sier jeg ikke det, ja. Så du kan bruke sinus og kosus om du ønsker dette. Og så videre, så hvordan vet vi hva den vinkel Når du får vite at her 2, og her også 2, liksom, hvordan får vi vite vinkel? Det noen som sier at tangens, for det har gjort masse i mekanikk, vil jeg tro. Så ja, standardmåte vil jeg si at, ok, jeg ønsker å vite vinkel, så vet du jo at tangens av denne vinkel jo da lik motstående dere på hosliggende, så vet vi at, ok, vi vet jo hva som tangens tar tett da, da lik 2 dere på 2, som lik 1. Og så riktig, liksom, det blir tett da, lik arktangens av 1. Og det noen som kanskje ikke klarer det i hodet, men når jeg får lov å ha kalkulator, så vil du få vite at teta der lik. Enten 45 grader, eller du kommer til å få 5 pi fjerdedel. Men så, hvem av det det? Men nå ser vi at det første kvadrant. Fordi om vinkel har vært stått i 3D-kvadrant her, så vil du også få tangens av vinkel lik 1. Så videre når vi har fått to potensiale vinkler, da ser vi på oppgaveteksten. Oppgaveteksten, hvis det 2 pluss 2 i, ja, men da i første kvadrant. Da må det være sånn vinkel som mellom 0 og 90 grader pi halve. Så da negligerer, fjerner den der. Så det sier, ok, da vet vi, det så mye. Jeg skal ta et eksempel til, der vi ikke hamner i første kvadrant, hamner litt videre. Det var også bra den spørsmålet på min i chatten, som minner jeg på det. Da har vi fått begge to, så da sier vi at ja, men da har vi fått polare koordinatene. Her da lengde, eller modul, er lik kvadrant til 8. Som sagt, noen ganger så skriver vi slik. Det fordi når du har sett er lik reelle pluss imaginære, så det en form, men ikke puggeform. Det var derfor så jeg litt usikker på om jeg skal vise dette. Så hvis du har sett er det lik a pluss bi, jeg husker ikke om det står på formerker, ikke? Jeg tror kanskje det gjør det også. Og så står det sånn absolutt verdt til sett, er det lik kvadroten til a jan pluss b jan. Og så noen kanskje forsøker å pugge formen og sånt. Det på ingen måte du skal pugge den. Når du først tegner opp sett i koordinatsystemet, så ser du at ok, reell delen, det forteller om den lengde her. I magdelen, forteller den her. Og så når du ønsker å vite, liksom, da vet du, ok, tegne opp, si, ok, jeg ønsker å vite hypotenusen. That's it, da Pythagoras-setningen. Så på ingen måte skal jeg pugge det i form. Jeg tror det står på formerket. Så da vet du hvorfor noen ganger man i sin bruker bokstav R, så har man brukt sånn absolutt verdi til set for å vise lengde. Så ja, jeg kan bli forvirret av dette. Noen spørsmål? Så ideen bak går fra kartesiske form til polar er da i stedet for å vite hvor mye i reelle retning, hvor mye i imaginær retning, så sier vi at ok, hvor langt under der, og hva skal vinkel være? Spørsmål så langt? Ja. Og så videre skal jeg gå litt mer inn på, men det er stort sett de to formene vi skal lære oss, så det betyr ikke for mange flere måter. Hvis du er kreativ og har funnet flere måter, det lov, men det kun de to. Ok. Skal vi se. Bare ta et eksempel. Nå skal jeg sånn, kanskje noen trygg på første kvadrant, men er litt usikker på de andre kvadrantene.
La oss ta et eksempel, skal vi se. Vi skal da gå fra en normalform til først finne polarkoordinatene. Hvis du har Hvis du har den Vi tar den her, kanskje. Hva med du har sett som lik? Sette inn. Nei, jeg noterer. Sorry. Ja, igjen, det er nytt for mange, så veldig viktig det å få trent på egen hånd. Så her sett lik minus 1 minus i. Det er denne kartesiske systemet, det vil si minus 1 i den reelle retninga. Og så minus 1 i den imaginære retninga. Så da havner vi der. Og nå, hvis du har fått kartesiske systemet, koordinater og tallene, hvordan kan du finne r og theta nå? Prøv. Ok, noen ser svar med en gang, men la oss du prate som du ikke veit det, og så prøv. Og for de som faktisk ikke veit det, se om det er noen som sitter rundt deg kan diskutere med deg om dette. Så ja, finn ut hva polare koordinatene det vil si, finne ut hva r lik, og så hva theta lik. Ja, ok, på grunn av tida, dette har vi i plenum. Viktigste at du har ideen om hvordan du skal gjøre dette. Så la oss si at det er noen oppgaver. Det er ikke alltid man må bruke standardmåte, bruke arctan og diverse. Noen ganger det går an å ta snarvei også, ut fra hvor godt du har forstått oppgaven. Så for det første, vi ønsker å finne ut avstand. Kan du se det med en gang? Det er absolutte verdien. Ja, det blir svaret til den spørsmål som vi stilte i chatten. Ja, det blir alltid positivt. Ja, noen har minner på det. Bra. Så du kan enten bruke standardmåte, at vi bruker finne r ved å ta kvadroten av reell del i a-en pluss imaginær del i a-en. Det er lov. Det er lov. Eller så ser vi bare se på geometrisk. Jeg er ikke så veldig god på å pugge ting, så jeg må bare sånn Å, nå ser jeg. Det er sånn, hvis tenk på den lille trekanten der. Zoom inn litt, kanskje. Så ser jeg at, ok, da, jeg ser en trekant. Nei, kanskje. Jo, ja, det kan være sånn. Der. Du husker det r, og så her er jo 1 og 1. Eller kanskje det, du kan skrive minus 1 minus 1, men nå er det lengde vi snakker om, så det kan si at det 1 og 1. Og så hypotenusen blir da til kvadroten av 1 igjen pluss 1 igjen. Ja. Ikke noen vitsen å bruke puggeformen. Så hvis du glemmer det, så tenk på at ja, tegn opp, så ser du Pythagoras. Og neste er litt mer tricky. Vinkel. Kanskje noen sier, ja, jeg bruker tangens, det lov. Bruker samme prinsippet som i stad. Du kan kjøre den standard, at du sier at, ja, jeg vet jo tangens til vinkel, men hvor vinkel hen? Denne gangen det ikke sånn denne vinkel her. Ish.
Men egentlig den vinkel du snakker om sånn, vi alltid starter fra null og så går dit. Det er egentlig samme systemer som vi har hatt i matte 1 når vi skal snakke om liksom, hvor stor vinkel det er. Så hvor stort er denne? Det er jo da, men igjen vi kan låne en lille vinkel her. Når det et sånne trekanten med like kateter, så blir 45, 45, 90, så vet vi det 45. Så herifra til ditt 180, 180 pluss 45. Ja, altså i radianer så får du vite, ja, men uansett, så hvis vi bruker standardmåte, så i tangens er det lik motstående, som på minus 1. Og hosliggende, også minus 1. Og endte opp med 1. Og når du taster inn kalkulator, hvis du sier at, ok, tange, arktan av 1, hvis du sier at, ok, da dette er lik arktan 1, så vil du få ut pi fjerdedel. Men så ser vi at det ikke pi fjerdedel. Det ikke pi fjerdedel. Så igjen at første steget, vi lærer oss standard, hvordan og hva betyr polare koordinatene. Annet er at du adder litt ekstra. Så viktig å få den på plass, for vi kommer til å adde enda mer litt ekstra i neste timen. Så da sier vi at, men kalkulator sier pi fjerdedel, men øynene våre ser at nei, det ikke pi fjerdedel, det i tredje kvadrant. Så da plusser vi den på pi, for å kunne vippe til andre siden. Så den blir til 5 pi fjerdedel. Så da har vi begge. Så igjen, det to metoder. Så det finnes standard regnemetode, men det ikke krav alltid at du skal bruke standardberegninger på ting som du kan aldri se. Så det du kan gjøre for et eksempel der, du kan bare si at, ja, men, jeg vet det, den der sånn, ja, minst en her, så var det 45 millegrader der, og så 180 pluss den. Eller du regner ut, men jeg må det opps på at du må se hvilke kvadrant det ligger. Så da har vi R er lik kvadrant av 2, og theta er lik 5 pi fjerdedel. Så omskriver vi den. Så da gjør vi det for å summere litt, så blir det til. Nå introduserer R og theta. Den heter polare koordinater. Og etter vi har lært dette, det vi sier plan til i morgen, så skal vi begynne å bruke de. Bare heads up, det skal i morgen, at vi skal bruke disse til å beskrive noe som heter, ikke bli forrige navn, trigonometrisk form og eksponensiale form. Det ikke noen kvis inn i helt alt. Det lett og slett bruke de to. Så. Det kort om dette, så jeg tror ikke rekker så mye mer. Så i dag kommer jeg til å bruke litt rann tid når timen er slutt. Timen er ikke slutt enda. Etter timen er slutt, til å ta imot noen praktiske spørsmål. Og som jeg sa i starten, at jeg skal si litt om hva dere kan gjøre etter den timen her. I Blackboard så er det lagt ut oppgavesett. Det noen som spurte, får vi oppgave fra den boka? I det kurset her så har kollegaen min laget en del oppgavesettene. Det med løsenforslag, men veldig viktig at dere ikke sitter med løsenforslag. Så kan si at jeg vil tro alle som har skjønt prinsippet fra timen i dag og i går, kan få løst oppgave i det første settet. Så prøv på din. Og for noen som føler at, oi, liksom, den polare koordinaten var ikke så skummelt, kan også prøve så vidt på andre setter, bare ta en titt. Så, ja. Så det den som er for i dag, er forstått. Jeg kommer til å skrive nederst på notaten også, hva som tanken, for, eller hva som bør gjøre. Det flere oppgaver, men det hvertfall prøve litt, og det samme tema, med bare stille spørsmål på ulike måter. Så det viktig at alle bør være til å prøve litt. Ikke nødvendigvis alle klarte å ferdig med det oppgavesettet, den aller første oppgavesettet, men hvertfall få prøvd å regne litt. Ok, noen spørsmål. Var det OK? Var tema OK? Så lenge du har forståelsesplass, så jo mattekurset ganske behagelig å lære seg egentlig.